det her huset, det ble jo tømmer, det rundt tømmer. Til og med deleveggene tømmer, alt tømmer. Og det ble hentet med reinraid fra Vittangi. Og jeg ser noen bilder av reinraidene. Det var jo 10-20 rein i raiden. For reinen klarte ikke å trekke mer enn, og en tømmerstokk, den veier jo nok så mye. Så jeg tror det bare var en kanskje tømmer på hver sled. Og de raidene de hadde, det var helt enormt. Og de kjørte jo i flere måneder, vet du. Og satte opp den her. Og vet du, når de var ferdig, så var alt på ett plan. Så fant man plutselig på at nei, vi skal ha kjeller. Og finnene som bygde her. De trillet ut og la påler opp. Trillet med trillebår. All massen så at de gravde ut all sanda under huset og lagde kjeller etterpå. Men det skulle de aldri ha gjort, for vi er jo veldig ofte plaget med vann i kjeller. Så sånn ble lensmannsgården til. Og da hadde vi, lensmannskontoret var jo her, vegg i vegg med hvor vi sitter nå. Og den gangen var det 2 og av og til 3 betjenter og lensmann da. Og de betjentene, de bodde her i huset. Ja, de hadde, oppe på loftet her, så hadde de et rom hver. Og så hadde vi jo en tjenestepike som var tanta mi. Og hun bodde i sånn der pikerom på den, helt mot pressegården på andre siden der. Og så var det en lensmannsbetjent som het Anders Bendiksen. Han bodde i andre enden av korridoren. Og Knut Thomassen. Ja, Knut Thomassen. Han som ble lensmann i Alta. Han bodde i et annet av de rommene. Og så begynte de jo, hun var jo en flott dame og jente, hun, tanta vår, tante Marit. Og så begynte de å bli litt, det ble litt sånn para, de beilet i henne. Og jeg husker at pappa, han var så bekymret for at hun skulle slå seg sammen med han Knut Thomassen, for han var så barnslig. Men så ble det jo sånn at hun ble noe gift med han som het Anders Bendiksen. Så det var jo veldig spennende tid. Han var jo her, han var jo mange år her, men så søkte han på Lappefogd, heter den gangen, stillingen i Rognan. I Nordland? Ja, i Rognan, i Saltdalen. Og de flyttet dit da. Og han døde jo her for noen år siden. Han ble jo 93 år, tror jeg. Ja. Nei, han ble 94, han skulle bli 95 år. Han var veldig sprek. Ja, han var spreking. Ja. Og det var sånn at når han var jo lensmannsbetjent her, og de hadde jo veldig mye sånne, de skulle til Østfjell og ja, forskjellige steder. Og det var snowmobil. Og så brukte de fortelle at av og til så, når han var nede ved Masi og den veien, så var han så spent på om han nådde snowmobilen. Og det hendte han ikke nådde snowmobilen. Da måtte han bare gå på ski til Kautokeino. Og det gjorde han. Og han hadde en sånn maske enda over ansiktet for at det var så kaldt. Men han var en skikkelig spreking, det må jeg si. Nei, men de gikk mye på ski i sin tid. Jeg vet pappa, han gikk og forkynte saker inn på Østfjellet. Kom på ski fra Alta. Og en gang så kom han forbi Solvåg. Han hadde bestandig en hund med seg. Og den gang var det en hund som heter Trotsk. Og det var en tispe der. Så det var så vidt han fikk det med seg. Og gikk på ski hit, ja, om morgenen så slapp han henne ut. Der var det om kvelden. Og hunden ble borte. Og da ringte de på den ene linjen som han hadde til Kautokeino og ringte på til pappa der, og sa, glemte du hunden i går? I Solvåg? Da sprang jeg litt tilbake. Ja, ja. Og en historie om han samme Trotsky. Han var jo her, jeg var jo tidligere, 41 kom vel tyskerne hit, gjorde de ikke det? Ikke 40, jeg tror det var 41. Men i hvert fall så lå han bestandig ved beina til pappa på kontoret. Og når tyskerne kom hit, så oppsøkte de lensmann. Det var visst nok en sånn vanlig greie som han gjorde. Og han kom inn, og tyskerne, når de kom gående, så kom de ikke sånn som vi, litt sånn forsiktig. Og
åpna døra forsiktig og kom inn. De trampet veldig og sånn, og hundene de reagerer jo på sånt. Og inn på kontoret til pappa, banket på døra, og han ropte kom inn da, og trampet han inn, og dermed så hoppet han Trotskij opp. Og Trotskij, han var jo russer, og han var akkurat blitt henrettet. Fordi at, hvorfor ble han henrettet? Nei, det husker ikke jeg. Ja, men han ble henrettet. Og Trotskij var jo kommunist. Og tyskeren, han røsket opp pistolen, og så ropte pappa til ham. Pappa snakket flytende tysk. Trotskij! Sitt eller et eller annet sånt. Da tjekk han tyskeren på han selv. Hva sagen Sie? Hast du kommunistiske sympatier? Nei, sa pappa. Nei, men men du sa at Trotskij. Nei, sa han. Trotskij er jo død. Og han er kommet tilbake som en hund. Og da var liksom isen brutt. Så han var snart tenkt, gubben. Da vi var barn, da var det jo lensmannskontoret her, og da var jo også arresten i kjelleren. Her i kjelleren. 2 arrester. 2 arrester var det her. Og da var det jo sånn at i kjelleren her, det var jo fyllearresten egentlig. Når det var sånne fanger som skulle være lenger, så da fikk de lov til å være på loftet. På lørdagskvelder så hendte det ofte at de her politiene som var ute, de hentet de her fyllikene som hadde bråket. Og så kom de hit, og så skulle de ha dem ned i kjelleren, og Anton og jeg, vi sprang jo selvfølgelig hit til vinduet også. Det vinduet. Det vinduet der borte, for at kjellernedgangen til arresten var der. Og da så vi når de tok dem ned i kjelleren, det var jo veldig spennende. Og så hørte vi at de lensmannsbetjentene, de låste jo de her fangene inne, og så for dem. Og der satt de og joika og hoia og ropte, og vi var alene hjemme, vi barna, og vi hørte jo veldig mye rart. Men vi ble vant til det. Vi syntes ikke at det var så skummelt. Men det var jo veldig mange fine joiker, gamle joiker og personjoiker. Ja. Og de her unge guttene, de joika gjerne en av jentene de hadde et godt øye til. Og mamma, hun kunne jo også mange av de her joikene og visste hvem de her var. Så det var på en måte litt sånn slarv også når de hørte at han Johan, han joikene, og hun Berit som var der oppe på, for de visste jo at de drev og tuska litt i lag. Så det var mye sånt vi hørte. Og den ene arresten er jo veldig liten. Og der ble de som lå på en måte på glattcelle lagt inn. Men andre litt større, der var de noen dager. Og så er det sånn som Aina sier, den som var enda litt lenger, den bodde på loftet her. Det var sånn varetektsfengslet. Og så var det jo sånn, det var jo rettssaker her også. Og da, når de var på rettssak, da fikk de bo på loftet. Og de var jo så fornøyd, for mamma, hun laget jo veldig god mat til dem. Så vi gikk ofte med mat til dem. Og det her, det var jo folk som, det var jo ikke snakk om at de rømte eller noe sånt. Håper å si, vi kjente jo folk, og de visste jo hvorfor de var her. Og de var liksom ikke kriminelle på noen måte. Men ofte så kom de jo opp og spiste ved bordet på kjøkken hos oss, sånn at vi hadde god tone og god omgang med dem.